Jeg kjente deg igjen med en gang du kom inn, jeg. Gjorde du det? Ja. Det var godt gjort etter så mange år. Ja, ja, men du har jo ikke forandret deg i det hele tatt. Takk for funktimentet. Takk skal du ha. Ja. Hva er det du driver med nå? Stand-up-komiker. Er du stand-up-komiker? Stand-up-komiker, for det er så populært. Jeg visste det. Så tenkte jeg skulle prøve å bli populært. Ja. Som stand-up-komiker. Ok. Ja. Du kunne ikke tenke deg å gjøre en stand-up for oss her nå, da? Kan jeg det? Ja, det er klart du kan det. Kan jeg det? Ja, det er klart. Vær så god, scenen er din. Tusen takk. Vær så god. Ja, da setter vi i gang. Vær så god. Jeg holder på, jo. Men du må jo si noe morsomt sånn at folk kan le. Folk gir allikevel, jo. Jeg kan ikke snakke når folk gir. Nei. Jeg hører ikke det hva jeg sier. Nei, det stemmer. Det har med timing å gjøre. Ja, jeg er av kameraten min. Ja vel. Han er også stand-up-komiker. Nei, det. Han er flink, han kan alt. Han er geni. Han er? Geni. Gni? Geni, ja. Han hadde kommet hjem til det livet, skal jeg si det. Ja. Hvis ikke han hadde gikket underfor en jast. At han hadde? Hvis han hadde kommet hjem til det livet, skal jeg si det. Hvis ikke han hadde gikket underfor en jast. Han er nemlig gambler. En gambler? Ja, ordentlig gambler. Nei, fy da. Han har dillet på skrapejodd. Han har dillet på? Skrapejodd. Sjefjodd? Så ja, du snakker, ja. Skrapejodd. Ja, sjefjodd. Skrapejodd! Noen kaller det også for sånne faksjobb. Du har hørt det, faksjobb? Ja, ja, ja. Jeg tror jeg fikk det nå. Du sier at han hadde dillet på skrapelodd. Ja, ja, han kjøpte skrapet i mange år, han. Jaha. Men til slutt så fikk han gjønn for skjeve. Han fikk? Gjønn for skjeve. Gjønn? Du hører dårlig, du. Han vant 1 million kroner. Nei. Jette jomma, vet du. Et ekstasjon, vet du. Han dro på kurs. Han? Han dro på kurs. Båtkurs. Båtkurs? Så på båtkurs. Kurs, båtkurs. Båtkurs? Båtkurs i båten. Og så havner han i Orienten. I Orienten? Ja. Og da treffer han den Orienta, vet du. Ja. Det var så flott, vet du. Hadde for seg sånne og så tøffler. Tøffler? Ja. Og så sånn, vet du hva det betyr? Nei. Vet du hva det betyr? Nei. Negriser. Det som fascinerte kameraten min mest, ja. Hva det var for noe, ja. Hun damer, hun hadde en sånn svart, jønn fjekk midt i panna. Ja, men... Svart, jønn fjekk midt i panna. Ja, men da var det sikkert en indisk jente da, vet du, med sånn kastemerke. Ingen hadde kastet noe på hun. Men i hvert fall da kameraten min så den svarte fjekken i panna, ja. Han var sikker. Oh. Det klikket forstendig for deg. Nei. Ja, han gikk nesten på kajs, på seg. Han gikk fra kompetsene. Fra? Kompetsene. Han begynte å skrive, vet du. Skrive? Ja, sånn, du skal skrive. Skrive, og så det damer med. Med en svart effekt, vet du. Ja. Og så stod skrive, og så stammer han av det. Så så med en svart effekt, og så stammer han, det kan komme, og så sånn en svart effekt, vet du. Og så kastet han så over, vet du. Ja. Og begynte å skrape.